How are your Norwegian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mann I en brillebutikk. Hvilke briller skal han velge? Hei, ser du etter briller? Ja, øynene mine har vært ganske dårlige I det siste. Ok, foretrekker du den samme modellen som du har nå? Vel, jeg har brukt firkantede briller I lang tid, så jeg vil prøve en annen modell. Klart, hva med disse runde brillene? Jeg tror ikke de passer ansiktet mitt. Jeg tar bare den samme formen som mine nåværende briller. Har du noen med svarte rammer? Ja visst, hva med disse? Ja, jeg liker de. Jeg tar de. Hvilke briller skal han velge? En mann I en brillebutikk. Hvilke briller skal han velge? Hei, ser du etter briller? Ja, øynene mine har vært ganske dårlige I det siste. Ok, foretrekker du den samme modellen som du har nå? Vel, jeg har brukt firkantede briller I lang tid, så jeg vil prøve en annen modell. Klart. Hva med disse runde brillene? Jeg tror ikke de passer ansiktet mitt. Jeg tar bare den samme formen som mine nåværende briller. Har du noen med svarte rammer? Ja visst. Hva med disse? Ja, jeg liker de. Jeg tar de. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.